I'm a big boy, baby. Now why you acting so shady lately? You don't need to babysit me. Arigato, little dude. Gonna find another you. Yeah, someone... Hallo, men, og hjertelig velkommen til en ny video. Jeg tok på meg litt sånn hestelepper i dag, for at jeg følte at jeg skulle... Hvorfor sier jeg sånn? Fordi jeg følte, ja. I dag så skal jeg ha en veldig etterspurt video, helt siden jeg begynte med det her, og det er VIP Extensions. Beautygura, slårte, ja, dette blir ikke den største humorvideoen dere har sett, så hvis ikke dere liker sånne her videoer, så vil jeg anbefale å klikke dere ut. Men helst ikke gjør det da. Jeg skal fortelle litt om VIP Extensionsene mine, fordi... Jeg har nå tatt vipper i over et halvt år, og jeg er veldig, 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 veldig fornøyd. Nei, det har bare blitt en vane, og jeg er veldig, veldig glad i å ha det. Så jeg skal bare fortelle litt om det, og mine erfaringer med det, og litt sånn der. Jeg skal ikke starte med hvor jeg tar vippene først, og lengden min og sånn. Jeg tar vippene mine hos Chic Frisør Revetal, og de, jeg betaler ingenting for vippene mine, fordi jeg har et samarbeid med dem, og de er på en måte mine sponsorer. Jeg vet ikke, det blir kanskje litt rart å kalle det det, men både hår og vipper får jeg derfra gratis, og i og med at jeg er med de på ting, hvis de trenger en hårmodell-ish, og selvfølgelig at jeg reklamerer for dem. Jeg vil starte med først å si at jeg har gått til Chic Frisør, jeg startet å klippe håret mitt, siden liksom det var en frisørsalong, og jeg gikk dit og klippte meg. Og jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd, de er veldig hyggelige, og jeg føler som at det er hjemmet mitt da, i forhold til hva det kanskje hadde vært å klippe håret et annet sted, og ta vipper et annet sted. Og hun som tar vippene heter Benedikte, henne er kjempeflink, og veldig hyggelig å prate med hvis dere vil slå ned en liten prat. Vippene jeg har er volumvipper, og det er 10-12 mm, og det er kanskje langt for noen, kort for andre, jeg vet ikke, mye for noen, lite for andre. Men det her er helt perfekt, sånn som jeg elsker det. For nå har jeg prøvd litt forskjellige sånn lengder og litt forskjellige fyldigheter og sånn, siden jeg startet med det, og det er det her jeg liksom har hatt de siste månedene, fordi jeg er veldig fornøyd med hvordan det ser ut på meg, og hvordan det holder. Jeg vil anbefale volumvipper til dere som skal ta det. Hvis dere har lyst til å starte med klassiske, så vær så god, men volumvipper vil se mye bedre ut i lengre tider, altså vil se bedre ut utover ukene, og holde seg bedre. Jeg vet ikke hvorfor, men... Og jeg har fått et litt annet skriv her av Chic Frisør, sånn at jeg kan liksom fortelle dere litt sånn viktig informasjon. For jeg vil ta vipper, så er det liksom veldig viktig informasjon her da. Men jeg kan starte med fordi at jeg tok vipper for et år siden, to år siden, snart to år siden, for første gang. Jeg skal ikke nevne hvor jeg tok det, men jeg er i hvert fall ikke fornøyd. Det var litt sånn, jeg tok det en gang, og de holdt i to måneder. Ja, det er sikkert bra, men de limte det inntil huden min, de limte det ikke på 2 mm unna vippene, er det ikke det det skal være? Noe sånn, de limte på helt inntil her på huden, noe de ikke skal. Så det gjorde veldig vondt, og det svei veldig når det begynte å vokse, fordi de hang fast i huden min. Og for det første så ba jeg om naturlige, men sånn at man så det var vipper, vipper. Jeg fikk veldig svære vipper, større enn det jeg har nå, og jeg var ikke fornøyd. Det kledde ikke meg det hele tatt, og jeg syntes det så veldig forferdelig ut. Jeg fikk jo ikke tatt det heller, og jeg lagde en video om det, men jeg tror kanskje jeg slettet den, fordi jeg var ikke fornøyd. Jeg var fornøyd akkurat der og da, for det var stas. Vippene dine blir ødelagt når du bruker mascara, vippene dine blir ødelagt når du bruker løsvipper, vippene dine blir litt ødelagt av liksom... Det her, men du kan ikke liksom forvente at vippene dine skal se ut som de gjorde når du tar av de her. Ok, til kanskje dere som ikke vet hva det her er. Vip extensions er vipper som du limer på et profesjonelt sted, altså. Ikke ta og gjør det her hjemme, for det... Ikke bestill noe sånn her billig shit fra eBay, vær sånn del. Når man tar det, så får man som regel sånne lapper under øya for å holde ned de vippene her, sånn at det ikke limes fast og litt sånn der. Og så limer de på vipper mellom de vippene dine, så de tar igjen en vippe. Og så sitter de på i sånn, mine er vel sånn pene i 3 uker, og så etter det så blir det litt sånn masse hull mellom her og litt sånn ufyldig. Men jeg er veldig, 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 veldig fornøyd. Fordi vippene dine har en sånn syklus på 3-4 uker, tror jeg. Sånn at vippene dine dette da byttes ut med nye uansett egentlig hva du gjør. Så det jeg merket etter at jeg tok vippe første gang, den gangen for snart 2 år siden, så merket jeg at det tok kanskje 2-3 uker, og så var vippene mine fine igjen. Så du vil merke at vippene dine ser kortere ut, og at de er mer slitt, at de står rett ut. Det kan du godt merke etter at du har tatt av vipper. Men de vokser ut igjen. Ok, det som er viktig å huske på de første 48 timene, er at du ikke skal dusje. Og det gjelder også regn og damp og bastu og sånne ting. Så ja, ok. Det er kanskje ikke så lurt å dusje da de første 48
38 timene. Og du må ikke bruke oljebasert eyeliner eller mascara, eller i det hele tatt mascara eyeliner, bortsett fra det som er liksom er fra studio du var og tar på. Jeg har ikke brukt eyeliner, jeg brukte en gang, og det traff ikke vippene engang. Og jeg har ikke brukt mascara på snart et år. Ikke gjør det, for da vil vippene dette, fordi når det er olje i mascara og sånn, så olje gjør sånn at vippene dette også. Ok, hvis du skal bruke mascara, så står der bruk uten olje, og ikke vannfast eller oljebasert eller sånne ting, fordi det vil gjøre at vippene dette også. Forsiktig når du vasker håret, få så lite vann på vippene som mulig, fordi balsam inneholder også olje som løser opp limet, så det er veldig lurt å ikke få balsam i ansiktet. Men jeg vasker ansiktet og sånn der etter at jeg dusjer, men jeg får ikke såpe, og jeg får ikke balsam i vippene, fordi det... Og så hvis du skal liksom vaske vippene dine nå, så det høres litt rart ut, men da burde du bruke kaldt vann med liksom, for å ta kaldt vann på dem, eller ta en Q-tips og rense dem med kaldt vann. Fordi man får som regel med en sånn her børste fra der man tar det, i hvert fall på skikk, så får man sånn. Og den skal du liksom børste over og under om morgen og kveld og litt sånn der. Ja, du burde børste vippene hver dag, spesielt om morgen. Dette er for å holde de fine og separerte. Ikke bruk vippetang. Da blir liksom fibrene i vippeekstensjonen knust av vippetangen, så det vil det ikke skal skje. Ok, her står det litt om hvor lenge de varer. Vippeekstensjonene, de sitter fast på dine egne vipper, så når dine egne vipper detter av, da detter disse her også av. Så det kommer helt an på når den detter av, det er din egen syklus eller vippesyklus som avgjør det. Du vil også da miste vipper jevnt hele tiden, uten at det er noe galt liksom. Vippene vil være fine og fyldige de første 10-15 dagene. Altså de første 2 ukene, så vil de være litt sånn fyldig og fin. Dette kan altså variere utifra din vippesyklus. Men mellom 2. og 4. uke er vanligst å fylle på. Og det du gjør når du fyller på er at du fyller på flere vipper, at du legger på flere vipper. Så ja, det sier seg deilig. Ok, så vippene de bruker er syntetiske minkvipper. Det er altså av silke, og det er fordi at det er ekte minkhår, det er det mange som er allergisk mot. Og ja, jeg pleier å fylle på 3. til 4. uke, cirka, noen ganger 2. uke. Det kommer helt an på hva jeg skal. Men jeg er i hvert fall veldig, veldig, veldig fornøyd, og jeg anbefaler dere veldig å ta vipper på skikk hvis dere skal ta vipper. Jeg synes de er så fine, og de som har tatt det der er så fornøyd. Nei, jeg har ikke hørt en person klage enda, så... Jeg er veldig, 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 veldig. Var det en ting til? Jeg bare føler meg som all nøyre mitt bare... Jeg har fått en sånn ting her fra de, som heter Lash Perfect Ultimate Finish Blaze. Det er en sånn her. Her så har den 2 børster. Her så er det en topcoat da, for vippene dine. Og jeg har ikke prøvd den her så mye, men den gjorde i hvert fall vippene veldig myke på kvelden. Etter at den hadde tørka liksom. Og den gjorde så vippene liksom sitter på plass, så hvis jeg liksom bare gjør litt sånn. Så sitter den liksom på plassen da, utover dagen. Så det er jo veldig bra. Så jeg er veldig fornøyd med den her, den går an å kjøpe på skikkelig, tror jeg. Så jeg tror det her var egentlig det, jeg håper dere likte videoen, og at dere lærte noe nytt og litt sånn der. Hvis dere er redd for å ta vipper fordi dere er redd for at vippene skal se helt for jævlig ut når dere tar dem av, så ikke vær det, for de vokser ut som regel. Altså, jeg har ikke hørt noen som de ikke har vokst ut enda. Og hvis noen kommer til å spørre, så vet jeg ikke når jeg skal ta pause fra det her. Eller når jeg skal slutte med det og sånne ting. Jeg vet ikke, jeg bare koser meg veldig med, så. Tusen takk for å se på denne videoen, og gjerne gi den en like hvis dere fant den informativ. Og så linker jeg nettsiden til Skikkfrisør Revetal under her. Ha det bra!